få bedre råd. Det var beskjeden fra finansministeren da statsbudsjettet kom i formiddag. Og høyt opp på Vedums skryteliste kom et skattekutt for alle som tjener under 1 million kroner. Så er spørsmålet hvor mye dette kuttet egentlig utgjør for vanlige folk. Alle som tjener mellom 500 og 800 000 kroner får med dette skattegrepet 400 kroner mer å bruke neste år, og det utgjør litt mer enn 1 krone om dagen. Statsministeren er gjest i kveld, men først skal vi se litt nærmere på det som ble lagt frem i dag. Ok, nå kommer statsbudsjettet i dag. Da skal pengene fordeles i landet vårt. Og hva er viktig for dere da? For meg er det kanskje at fritidsaktiviteter skal være veldig, ganske billige, sånn at det ikke blir sånn gjengmiljøer og rundt omkring. Gratis skolemat, og at vi lager noen ungdomsklubber, så vi slipper å være gjenger ute på gata, for eksempel på fredager. Så er det ganske rolig, for det er ikke så mange gjenger, for det er sånn ungdomsklubb. At alle kan ha råd til å være med på sporter og fritidsaktiviteter og alt det der. På Fjellhamar skole rett utenfor Oslo var også lærerne spent på statsbudsjettet. Hun tjener 440 000 i året, med halv jobb på SFO og halv jobb som lærer. Det er tungt i måneder, det er det. Kan ikke dra på ferier og handle inn det man trenger. Det er stramt budsjett, det er det. Hvor mye skattelette kan en vanlig lønnsmottaker egentlig regne med neste år? Før natt ble til dag i morges var Vedum ute og snakket om beløp på 4800 kroner. For en person som har 700 000 inntekt, så er summen av det vi gjør ca. 4800 kroner i lavere skatt. Men så vel var det ikke. Etter hvert som solen kom opp og tabellene ble publisert, viste det seg at skattekutt i dette statsbudsjettet for en med 700 000 kroner i lønn er nærmere 400 kroner. Eller et par middager, om du vil. Så skal vi se, hva var det du fikk? Vi fikk en pakke kyllingfilet, nakkekoteletter på tilbud, en pakke kjøttdeig her, og svin ytrefilet. Det er det man får for skattelette for vanlige folk. Det som er sannheten er jo da at hvis du da har 700 000, da, for å ta det eksempelet som ble brukt på NRK i dag tidlig, så er det 4800 kroner lavere skatt i løpet av regjeringsperioden, og det mener vi er riktig, fornuftig og klokt. På Stortinget mener opposisjonen at Vedum har prøvd seg på en frekkis. Vi registrerte jo i dag tidlig at finansministeren prøvde å gi et inntrykk av betydelige skattelettelser til folk med vanlige inntekter. Det viser seg å være feil. Det dreier seg om 1 krone per dag, og det er i realiteten ingenting. Det jeg mener jo at det er et eksempel på at de til dels har oversolgt ting i de lekkasjene vi har sett til nå. Altså, vi er for skattelette, men det er ingen tvil om at dette vil ikke monne veldig mye for de aller fleste.